riktig god morgen igjen. Kjekt å se at det noen her som har lyst til å høre mer om Piratradio I Stavanger. Så mange det jo ikke, men en liten hard elite som har interesse av ytringsfrihet, det jo kjekt. Ja, jeg hadde jo trodd jeg skulle klart å bli ferdig I går. Jeg hadde trodd jeg skulle klart å fortelle hele historien om Piratradio på en eneste kaffeblogg, men her sitter vi og har den fjerde nå. Jeg må prøve å få det til I dag, men jeg tviler, for det så mye jeg har glemt. Jeg var jo I går innom denne her berømmelige sendingen fra L1S, fra Vålandspipa. Den kan jeg sikkert snakke om I en time. Det skjedde så mye sprøtt på den sendingen. Men litt må jeg ha igjen inntil det kommer en som har lyst til å lage en bok, eller en tv-serie, eller film, om radiopiraten I Stavanger. Så jeg har alle de gode intrigene. Jeg skal fortelle det til manusforfatteren I stedet for. Men I hvert fall den sendingen som Robin og gjengen hadde fra Ines, den gjorde at jeg ble ekskludert fra Stavanger-gruppen av NRL. Så det skjedde mye på den sendingen. Så snakket vi litt om Folkeaksjonen Fri Radio, så hadde en del sendinger, men som I alt vesentlig grad holdt seg til politisk virksomhet. Glemte vist å si at det ble startet opp en konkurrerende organisasjon som heter Norsk Nærradioforening, som jeg også var for så vidt nok involvert I, men I forbindelse med at det forsvant noen penger der, og noen begynte å skylde mye penger et sted, så fant jeg ut at det var ikke noe jeg ville involvere meg I. Jeg ville jo ikke ta penger på å kjempe for ytringsfriheten, så den trakk jeg meg jo nok så fort ut av denne Norsk Nærradioforening. Men det var jo egentlig I utgangspunktet en god idé da. Det var bare synd at det ikke, at de som styrte og stelte der ikke var noe særlig flinke på det. Jeg skal ikke si det hadde noen ting med korrupsjon eller underslag å gjøre, det var bare rett og slett udyktighet, rett og slett udyktighet. Men det var jo ungdommer som holdt på, altså, det var jo det. Så hadde vi jo da sendinger utover våren I 1991. Blant annet fra Sandnes, Radio Sandnes, der finnes et veldig kort klipp på nettet. Og vi hadde sendinger fra Sauda. Radio Sauda finnes også på nettet. Men dessverre ikke det beste, for der hadde vi faktisk direkte sending fra hotellrommet til Teddy Nelson, den norske countryartisten. Så det har vi dessverre ikke opptaget, vi finner ikke igjen det båndet, det aner ikke hvor det For nå kommer nok aldri til å komme på YouTube akkurat det opptaget, for det sikkert ingen andre som har det heller. Men hvis du hører på det opptaget vi har av Teddy Nelson, hvis du søker til Teddy Nelson på Sides Radio, så vil du høre at han sier, ja, jeg har snakket med noen karer tidligere, sier han, og da det den sendingen vi hadde på Sauda han siktet til. 3,5 minutter, kanskje det kan gå dette. Ja, det ble I hvert fall høst, og sensommer var det vel egentlig det ble. Nå fant ut at nå må vi bare trø til. Så vi sier at vi sender fra Kjølvik. Norsk Fergeradio hadde en hytte på Kjølvik hver eneste lørdagskveld og søndagsformiddag, så gjorde vi. Og det tiltrakk seg en veldig, veldig, veldig mye oppmerksomhet. Det sto I avisene I Stanger og ja, I Oslo, og det begynte jo med at NRK Lokalen lagde innslag. Det finnes også på YouTube, det bare å søke, ganske enkelt å finne. NRK intervjuer radiopiraten Sides Radio kan jo I hvert fall søke på. Det et av klippene, det mange. Vi sendte jævnlig utover fra Kjølvik med retningsantenne inn mot Stavanger I mange, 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 mange uker. Helt ut I november, da begynte vi å få en anelse om at det, kanskje ikke dette helt trygt. På Kjølvik det mye trær, så det går ikke an å lande med helikopter der. Men vi hadde jo helikoptervakt ute mens vi sendte, som skikket til helikopteret.
Og hvis dere søker nå etter den sendingen som heter Siddes Radios aller siste sending, så vil dere høre, altså. Vi hadde jo det problemet at senderen drev litt i frekvens i begynnelsen når den ble varm. Så vi slo alltid på et kvarter før. Og det vanlige var jo at vi hadde spilt ned et kvarter med oppvarmingsmusikk. Så de forteller at sendingen begynner om 10 minutter, om 9 minutter, om 8 minutter og sånt. Men denne gangen hadde vi bare 10 minutter og ikke et kvarter. Så derfor så tok vi mikrofonen og gikk live et kvarter før. Omtrent det første du hører, det Norsk Fergeradio i bakgrunnen sier at det, nå kommer helikopteret. Men ikke sant at du ser et helikopter, det ikke sikkert at det betyr at det på jakt etter oss. Så vi fortsatte å starte båndet og fulgte med på dette helikopteret. Og noen få minutter før sendingen skal begynne, da hører du at nå blir sendingen brutt, og det kommer bare FM-sus, det kommer ikke noe mer. Da satt de ganske nervøse i Stavanger og lurte på, har de blitt tatt nå? Men nei da, vi gjorde ikke det, ikke på den sendingen, for det at, som sagt, de gikk ikke an å lande med helikopter på stedet. Litt senere, et par dager senere, så ble jo da far til Norsk Fergeradio oppsøkt av Televerket og politiet. De mente at noen hadde sendt piratradio fra hytta hans. Han nekte jo hvert kjennskap til noen ting som helst, da, men... Det siste vi gjorde omtrent, det var jo å... spilte jo denne Dra til helvete-singelen i går av Beren Ek. De gjorde ikke NRK. De totalforbøyde den. Så det siste vi gjorde, vi var i Oslo og intervjuet Beren Ek. Lagte et veldig bra intervju hvor han forteller veldig åpenhjertig om hva han synes om NRK sin beslutning om å ikke spille musikken hans. Det er enormt tragisk, for det båndet finner jeg heller ikke igjen. Det hadde bare vært så bra å ha nå, etter at Beren Ek har blitt den store programlederen i NRK i Hallo i uken. Det hadde vært rett og slett ganske komisk. Men dessverre, det er nok tapt for all tid, det der. Så, ja, så skjedde det ikke så mye mer da. Det gjorde ikke det. Altså, vi sendte aldri noe mer igjen. Det skyldtes jo at Lars Roald Langslett gikk ut på kringkasting og så sier det at ja, nå kommer nærradio, det blir lovlig, så han ville da oppfordre piratene til å slutte å sende pirat. Og vi var jo så snille at vi faktisk fulgte Langslett sin oppfordring med slutte å sende pirat og ventet på konsesjon. Og lovlig radio, det er jo en annen historie det. Det finnes veldig mye av det i piratradioarkivet, nei, i radioarkivet på YouTube. Søk etter radioarkivet, tegn medlemskap eller abonner på den kanalen. Unnskyld. Det er voldsomt, voldsomt mye bra radiohistorie der. Vet du at nå kom jeg meg igjennom dette her på et vis. Jeg hadde ikke trodd det. Det ble kanskje litt sånn haltende, litt kort. Det er så mye dramatikk, altså, jeg kunne fortalt. Utrolig mye morsomt også. Og ting som ikke er så morsomt også. Som for eksempel sabotering av personbiler og spraylakeringer. Og, ja. Masse intriger, masse godstoff for de som har lyst til å lage film, skrive bok eller kanskje til og med lage tv-serie. Jeg er frivillig til å fortelle historiene. Og jeg kan godt fortelle historiene om lovlig radio også, for som sagt, vi drev mye med lovlig radio også. Men det får dere heller ta oss og finne ut. Søk på YouTube i radioarkivet. Og så må jeg bare si, det er noen få sekunder igjen her, at nyheten i dag om at Norges Bank vil sette ned renten, det er jo helt på trynet. Renten må opp! Renten må opp! Altså nå er den norske kronen så sinnsvagt svag at man har nesten ikke råd til å betale internettregningen til å få lastet dette her opp til YouTube en gang. Kroner må opp. Dette er galskap. Men snakkes i morgen. Ha det bra. I 1981 utga Espen Veranik Holm singelen Dra til helvete. Den ble totalt forbudt på NRK. Den eneste plassen du kunne høre denne viktige sangen mot stoffmisbruk var på Siddes Radio på Piratradio i Stavanger.
dro ned til byen for å få meg et kick. Der traff jeg en fyr som solgte noe shit. Jeg sa, jeg blakk, men kan du låne meg litt? Men han sa, og dra til helvete. Jeg dra til helvete. Jeg dra til helvete. Jeg dra til helvete. Så gikk jeg litt lenger, for jeg følte meg snål. Da traff jeg en fyr som tilbød ei nål. Han sa, det helt gratis, du trenger ikke stål. Men jeg sa, og dra til helvete. Jeg dra til helvete. Jeg dra til helvete. Jeg dra til helvete. Litt senere følte jeg at noe måtte jeg ha. Så jeg gikk tilbake til fyren med sprøyta og sa, jeg må ha noe stoff med en eneste gang. Hvis ikke går jeg til, jeg går til helvete. Jeg går til helvete. Jeg går til helvete. Jeg går til helvete. Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arel_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bc_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarel_live. Alt annet finner du på arel_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre tv-sendinger direkte på livestream. livestream.com/aetv-merida. Thank you.